Gunnil i Norge, Hamma i Mali, Don i Thailand, Sadik i Etiopia, du og jeg. Vi er ikke alene, vi hører sammen. Og det er flere. Tina i Estland, Amos i Kamerun, Ando på Madagaskar, Solgunn i England, Raffi og Mary i Frankrike, søster Theodora i Egypt. Så mange at bare Gud kan telle oss. I året som gikk har vi holdt mye avstand. Men aldri har det vært så viktig å holde fast på at vi står sannelig sammen. Sammen vil vi ta tilbake det vi hadde før. Sammen vil vi kvitte oss med pandemiens slør. Sammen for hans rikssak. Her kommer de med årene, trepinner med nummer. Han henter fram en seddel til fra jakkens indre lommer. Jeg tar resten, sier han og setter seg til rette. Kaffekoppen fylles opp, nå skal de til å trekke. Det blir enda en runde rett etter talen. Like varm som kaffen er bankterminalen. Salen er dekket til 50 personer, selv om de bare var 18 sist. Lys og blomster på alle bord. Hun gir seg ikke, men er optimist. Gikk da glemmes, drømmen er stor. Fatene fylles av påsmurte skiver. Bløtkaka pyntes med bringebær. Drivkraften er den gudgitte iver. Kallet fra frelseren Jesus så kjær. Gud, la det komme mange i kveld. Gi taleren rette ord. La kollektkurven fylles når møtet er på hell. La oss følge dine spor. Skjeve bokstaver på en plakat. Duk på campingbordet. Saftboden er klar, drømmene er store. Guttene er 7 og 9, var nettopp på leir for første gang. Nå vil de gi til misjon, slik de har lært at det går an. 5 kroner for et glass med saft, pengene går til Mali. Kunder får de massevis, og når muggen er tom, smiler guttene salig. Så teller de opp, 85 kroner til Mali, i en kopp. Hun står bak disken i dag igjen, gleder seg over kunder som handler. Over at det blir penger til misjon. Det andre kaster hun til skatter forvandler. I gjenbruksbutikken kjennes livet så lett. Å føle seg til nytte gjør glad. De jobber sammen, det går i ett. Runder de 30 000 i dag? Kirken er så full i dag. Nå synger barnekoret. Tenk at det er våre barn som alt er blitt så store. Så er det tid for bønn. I lysklubben lysene tennes. Vi samles i bønn for misjon. Tankene til Estland vendes. Vi ber for kirken i Estland. De er blitt våre venner. Vi kjenner at det gir glede når dit kollekten vi sender. Så mange timer, så mange skritt, så mange kroner du har gitt. Så mange hender foldet i bønn, så mange hjerter i brann. Trofast i mange år over det ganske land. Tenk aldri at det går trått. Si aldri at det er smått. Den femmeren fra et glass saft solgt av barnehender. Har du tenkt tanken ut, vet du hvor den femmeren ender? Lyset som ble tent i globen, bønnen vendt mot himmelens hvelv. Alt blir edle dråper i Guds egen elv. Den risler over verden. La oss følge en dråpe på ferden. I Mali sitter 2 menn på en matte. Samtalen er fortrolig og lang. Den hellige boka ligger åpen i misjonærens kjortelkledde fang. Den andre mannen så Jesus i drømme. Nå lurer han på hva kan det bety. Han vil gjerne forstå. Nå får han høre, han lengter etter ordet. Nå får han del i det største av det store. Nå får han svar på det han søker aller helst. Går det an å vite om jeg er frelst? I slummen under motorveien midt i Bangkok by står Don og dirigerer et orkester. Her hører han hjemme, men er faktisk fri. Han fikk det han trengte, så nå kan han gi. For barna i slummen vil han det beste. Don var selv gutt i slummen her, han kom fra fattige kår. Lovsangshjemmet ble redningen hans, fiolinen leget sår. Han ble så flink at han ble best. Overalt er han velkommen som gjest, han kunne vært en stjerne. Men det var noe annet han ville så gjerne, for Don vet hva det kan bety at barn får varme i slummens by. Han velger å barna verne, for å vise dem den rette stjerne. Slik kan flere settes fri fra fattigdommens tyranni. Slik kan kampen vinnes, slik kan framtid finnes.
Langt vest i Etiopia bor Sadiq i en hytte. Slekten hans er mange ganger tvunget til å flytte. De lærte seg å tie, lærte å se ned, for Mao-folket hadde ikke lov å være med. Fra han ble født, har Sadiq visst at han er sist. For Sadiq kom et glimt av håp den første skoledagen. Da læreren snakket Mao, boblet han av fryd i magen. Sammen kan vi sørge for at Mao-barn får lære på sitt eget språk og får tilbake folkets ære. Sadiq løfter hodet. Han er klar til å si hei. Jeg er like mye verdt, og det er fint å være meg. Vi har en drøm som bærer oss fram. En drøm om å se Guds folk i alle land. Vi står i det sammen, i rekke, på tvers av tid og rom. Sammen sier vi til Jesus, kom med ditt rike, kom. Da koronaen kom, ble det stopp. Det var som om kloden bremset opp. Så mye ble brutt, så mye ble stanset, mens viruset var ute og danset. Sykdom og nød fikk blomstre fritt. Alt det vi kjemper mot har det blitt mer av. Fattigdommen er verre, pengene er færre. Men sammen kan vi vinne kampen, hvis du blir med. La den som sulter få tjene sitt brød. La den som frykter få lindret sin nød. La den som lengter finne fred. La den som er utenfor få høre med. I dag når Jesus kaller deg, da svar ham ja og gå. Det starter her. Det starter nå.